Var den skummel? Hvor vil du gå inn i dag, Anders? Vet ikke helt, si. Nei, jeg vet ikke helt. Vi kan gå... Vi går til venstre. Skal vi gjøre det? Kommer det en bil, gitt. Den var ikke du redd for, si. Skal du si hei? Nei vel, ikke det. Skal vi si. Se, der står vennene dine. Der står vennene dine. Så du også de? Ja, det gjorde du. Oi, så kaldt. Veldig kaldt. Spole ut. Veldig kaldt er det. Nå har jeg fått på seg teppe. Da blir den fin. Teppe og hjelpetøyler. Skal vi gå nedover til venstre, Lars? Nei, du skal ikke ut i paddocken din. Du skal få lunsj etterpå. Oi, der var det allerede en hest, jo. Hvem kan det være? Hvem kan det være? Jeg vet ikke om dere ser det. Langt der fremme. Nei, det så ikke dere. Det er dit vi skal, Lars.